Ja, velkommen til nok en time. Og nå skulle vi prate om opplegg 3, eller samba. Og jeg har fått spist lunsj, så jeg er i godt humør. Og etter at vi er ferdig med samba, så må dere minne meg på at vi skal prate om sikkerhetsoppdateringer. Og kanskje vi skal prate om Own Cloud. Ja, det skal vi prøve å få til. Så, ja, skal vi se. Vi hadde en opplegg i Samba som var relativt rett frem. Den hadde noe sånn en liten twist, ikke sant? Dere fikk en SMB-konf fra meg i stedet for å bruke den som kom med Debian. Dere fikk beskjed om å bruke diff og litt sånne ting, men essensen av de her punktene her var jo besvart i forelesninga. Så vi kan bare bla fort til vi kommer til den. Så her for eksempel, det her er da den globale avsnittet, det er de globale innstillingene som gjelder for hele serveren din. Her har jeg tatt et eksempel på en workgroup og bare skrev IB115. Og dere har skrevet masse rart. Poenget var bare at det er en identifikator for den her serveren som forteller på en måte hvem den er tilordnet, hvem den tilhører. Og hvis du da hadde hatt flere servere som har samme workgroup, så ville de da operert som en enhet. Så hadde vi den her blokkere tilgang basert på IP-adresse, og det står nå her det også, hosts allow. Og så husker vi på det siste punktummet bak der. Det er kjekt å ha med. Det betyr at da må det matche på de to første oktettene, ikke resten. Her kan du også skrive domenen om hvis du hadde lyst til det. Og så, ok, hvis dere ikke følte med på forelesninga, hvordan finner man ut av det her? Det går an å google. Det er utrolig mye materiale som ligger ute på nett om Samba. Det ligger til og med en lærebok der ute som er helt grei. Og mange av dere fikk med dere at man kunne bruke mann og så bare navnet på konfigurasjonsfila. Den mannsida som kom opp da, den er utrolig bra, men kanskje i hakket for lang. Altså, det er litt vanskelig å finne det du er ute etter fordi at du får for mange treff, og hvis du ikke vet, ikke har peiling på hva du er ute etter, så blir det jo å sitte her og bla, da, og det tar lang tid, og nå er vi, ja, ikke sant? Dere skjønner at den hjelper deg hvis du omtrent vet hva du skal, men ikke hvis du er helt på bærtur. Og det her er litt typisk dokumentasjon, og vi pratet om før, at det er litt for å dokumentere alt som er mulig, men ikke for å gjøre det så brukervennlig alltid. Og så var det her med autentisering og rolle for serveren. Og serverrolle, det prater ikke læreboka om i det hele tatt. Det ble introdusert i Samba 4. Og det vi skulle ha, det var en standalone server, som er default-valget for Samba. Det betyr rett og slett bare at denne er ment å operere alene, som en, ikke som del av noe som helst annet. Og så når det gjelder sikkerhet, så kan dere slå opp i SMB-konf. Kanskje det står i læreboka forskjellige valg der. Men det handler om hvordan du logger inn. Og det fornuftige valget her når du har en standalone server, det er å velge user. Og det gir oss også den ekstra sikkerheten at det krever at du har en Linux-bruker. Så det var en måte spørsmålet svaret på hvorfor skulle du velge det her, og så hva var grunnen. Og det er at du har både Linux og Samba-bruker for å kunne få tilgang. Og så ser du at jeg sneik meg en linje her nede på Invalid Users Root, som hindrer at root får tilgang. Tilsvarende egentlig som på UserDir i Samba. Denne Invalid Users, den kunne du egentlig ha puttet under det Homes-direktivet eller avsnittet over hvis du ville, for det er der det egentlig slår inn mest. Ja. Og så resten av det som kom her, det var eksempler på shares. Og det ene var det magiske homes, som altså er ekvivalent med userdir. Og det fungerer sånn som dere har skjønt, at hvis du skriver brukernavnet ditt etter domenenavnet, så vil den her bli brukt. Og den her er den vi skal leke oss litt med. Fordi at det er en ting som ikke står her, og det er path. Det står rett og slett ingen path her, men på alle de andre så måtte vi oppgi en path.
Hvordan virker det der? Altså, det var det ingen som lurte på. På Homes, ingen path. På alle de andre så må du fortelle hvor filene ligger. Is it magic? Eller er det bare en standardinnstilling som vi ikke har tenkt på? Det er selvfølgelig det siste, det er ikke magi. Når det gjelder de her katalogene her, som hvor jeg sa at det skulle være skrivbar og browsable og ikke browsable, bla bla bla, så har dere fått det alt sammen fint. Alle sammen skjønte hvordan du skulle gjøre det, enten om dere fant det her eller andre plasser. Men det som jeg påpekte, som mange rotet med, var jo path. Altså hvor skal det share her lagre eller lese filene sine fra? Alle sammen skjønte jo etter hvert at det måtte jo for det første eksistere. Så å bruke det forslaget der data felles for eksempel, det funket immer dårlig. Men så var man veldig i hvilerådet, hvor skal vi putte det her? Skal vi putte det under Home, under ETC, under VAR, under på rota av filsystemet? Og da er det fornuftig, hvis dere klarer å bruke sunn fornuft, å huske på hvordan filsystemet er bygd opp. Så ETC er for konfigurasjon. Er det her konfigurasjon? Nei, det her er dokumenter og filer som folk sitter og skriver. Home, det er hjemmeområdene til forskjellige brukere. Er det her hjemmeområder? Nei, det her er mapper til potensielt mange brukere. Ok, andre plasser. Ja, hva med VAR? Husker du at Apache brukte det? VAR i www. Og VAR, det er altså for variable data som skal bevares. Så kanskje VAR Samba er det beste plassen. Noen har sett at standarden til Samba, er som læreboka prater litt om, er User Local Share. Nå bruker vi ikke User Local, men dere kunne brukt User Share Samba. Og så putta det under der. Men det er ikke så bra igjen, for det er egentlig da ment for programvare. Og det her er ikke programvare, det her er data som folk har. Så VAR Samba er kanskje det som er det beste. Og ETC er kanskje det verste, for da har du på en måte... Jeg vet at ikke dere tenkte på det, jeg sa jo ingenting om det, men alle ting dere gjør, så bør det være en grunn til det. Og det er til og med på sånn eksamenssammenheng, så kan dere gjerne hive på en linje. Hvorfor gjorde du det? For da skjønner jeg at dere har tenkt, og sensor skjønner det. Men i alle fall her så ville jeg da takt VAR Samba. Det som også er viktig å huske på, det er at det navnet her på share, det har ingenting med stien å gjøre. Så her har jeg vært dum egentlig og sagt felles, og så felles der nede. Det burde selvfølgelig stått fubar, sånn som de liker å skrive, for å påpeke helt klart at det her er bare et navn som du bruker når du kobler deg til i Windows Utforsker eller andre. Du skriver domenenavnet, skråstrekk, navnet på share, som er felles, og da blir det slått opp i der pathen peker til, som kan være hvor som helst. Så det er altså ingen korrespondanse mellom felles og felles der. Og jeg vet at jeg gjorde den samme feilen da vi holdt på med alias for Apache. Så jeg skal love til kommende studenter at dette skal jeg aldri mer gjøre, for det gjør at dere tror ting henger ihop, eller noen få i alle fall. Og av og til når jeg forklarer sånne ting, så oppdager jeg at det er bare jeg som har tenkt sånn, og da er jeg forvirret av studentene, men uansett. Det er ingen sammenheng mellom navnet på share og stien. Og her har jeg i hvert fall klart å skrive kontor og kontoret, så i hvert fall hakket bedre, men fortsatt så er det ingen sammenheng der. Det som en del av dere gjorde feil, uten å oppdage at det var feil, det var den der alfakrøllen. Hva betyr den? Det betyr at det er en gruppe. Så det betyr at jeg gir skrivetilgang til gruppa kontor. Som veldig mange av dere hadde sett der på forelesning. Ja, tommeren opp for det. Og så har dere skrevet alfakrøll, og så brukernavnet. Og så et par tre brukernavn. Og så funket det allikevel. Selv om det er gruppe. Og det er på grunn av det der, at alle brukere har en gruppe med samme navn. Så det er rent tilfeldig at det virket når dere skrev alfakrøll brukernavn, så har det akkurat samme effekt som å skrive brukernavnet.
Fordi at som standard så har brukeren sin egen gruppe som har samme navn som brukernavnet. Så bare obs på det at den alfakrøllen betyr at du tilordner til en gruppe og ikke til en person. Og av og til så er det jo faktisk sånn at en brukerkonto er ment å være gi tilgang til flere brukere, så at gruppa inneholder flere brukere enn det du trodde. Så det er på en måte en fare å bruke den alfakrøllen hvis ikke du vet hva du holder på med. Så det jeg hadde lyst til å teste, det var egentlig bare å klippe ut klippe ut en homes, så slipper jeg å skrive det på nytt. Vi har den i default-fila til Samba, så det er ikke noe fare, men skal vi se, nei, der. Så skal vi se om vi finner ut av det der. Ja, jeg har vel ikke tatt bort alt her, men det er ikke så farlig. Ja. Skal vi ha hva innrykket her da? Man har innrykk, vet du, alltid innrykk, så man ser hva som henger ihop. Ok, så her sier vi altså valid users, og vi lærte oss at det der prosenttegnet fulgt av en bokstav, det er en erstatningskonstruksjon. Så når man logger seg til, altså når man skriver, skal vi map network drive, når du altså da skriver lpc160himolde.no, som er servernavnet, og så kommer navnet på share, la oss si Per for eksempel. Hvis det er et brukernavn, altså hvis det du skriver inn der er et brukernavn, da slår den her inn. Så hvis navnet på share er det samme som brukernavn, så slår den her inn, og det er en del ting som er forhåndsutfylt. Så den prosent stor S, det er brukernavnet. Så det du da sier øyeblikkelig er at det eneste som har tilgang til det her, det er brukeren selv. Valid users er lik brukernavnet. Og det som det ikke står noe om, det er at det også står path er lik home og det samme. Det er standard. Men det kan du da endre til noe annet hvis du har lyst. Så nå skal vi prøve for moro skyld. Var Samba homedirs. Bare se om det funker. Testparm. Ok, så vi ser det er to homes der. Det betyr at jeg hadde en inne fra før. Skal vi ta og slette den ene da, så ikke det blir rot. Jeg ser det er standarddefinisjonen til. Så jeg har ikke vært så flinke som dere og brukt VGET for å laste ned. Det har ikke så mye å si. Da prøver vi igjen. Kjører vi en testpar. Nå er det bare én homes der. Alt er i orden. Og vi får ned det vi hadde her. Bla, bla, bla. Ser helt fint ut. Vi har jo ingen printer og sånn, så det kan vi se helt bort ifra. Og så prøver vi makedir var samba homedir, så det går jo ikke bra, for vi har ikke var samba. Så husker dere fra kommandolinjekurset at du skulle skrive minus p for at alle sammen lages hele veien. Og inni den her, der så er det jo ingenting. Og da må vi lage en mappe for hver bruker. Det kan jo gå dit for den for skyld. Akkurat nå skal jeg bare teste med Per. Change owner. Det er jo på grunn av det dildalet her at det er mye enklere å bruke det vanlige hjemmeområdet hvor du slipper å passe på at det ser sånn ut sånn som det skal. Ja. Fint. Da vet vi at under deg så har Per en mappe. Og så kan vi si touch. Vi bare skriver homedirs.txt. Bare for å være helt tydelig på at hvis vi ser den fila der, så er vi i den mappa her. Det er ikke noe mer enn det. Service, smbd, reload. Og så, ja, vi kan prøve en start. Ja, kanskje jeg hadde slått den av. Det skal vi faktisk gjøre senere, uansett. Nå husker ikke jeg om jeg har ampere lagt til. Og da bruker vi det samme flotte passordet som vi sa. Og så fikk noen av dere en feilmelding der, ikke sant? Fail to find entry for user Per.
Og da måtte vi ha minus a for å legge han til første gangen. Sånn. Da skal vi faktisk prøve her med Ampere. Per. Se om vi har så flaks at vi... Yay! Ja, så det eneste jeg... Det er ikke noe mer jeg har lyst til å vise dere. Bare den her at den Holmes, den er knyttet til brukernavn, og at den pathen, den er som standard satt til å være home og så prosenttegn, stor S. Men du kan bytte den til noe annet hvis du vil. Ja. Er det noen spørsmål til samba-greiene? Nei? Så bra da. Samba er utrolig nyttig, fordi at det virker på alle datamaskiner. Så setter du opp Samba, så putrer og går det på Windows-maskiner og på Mac og på alt mulig. Så skal du på en måte dele ut masse filer og du bare ikke har lyst til å bruke noe penger på det, så kan du også kjøpe deg en server til 2000 kroner uten skjerm og i det hele tatt, og så installerer du Linux og Samba, så har du et felles diskområde for alle i bedriften din på 1, 2, 3. Så det er utrolig praktisk. Ja, diff. Diff må vi si noe om. For det tvanget jo dere til å bruke. Det hadde ikke så mye med Samba å gjøre da. Det har litt med å lære dere standardverktøy som man bruker. Så skal vi se. Det som for å... Det dere gjorde var jo at etter at dere har gjort alle endringene, så lastet dere, de fleste av dere lastet ned den opprinnelige fila på nytt med VGET, og så sammenlignet dere de to. Det gidder jeg ikke akkurat nå, så nå tar jeg bare og kopierer den fila jeg har akkurat nå, og kopierer den inn i en fil som vanligvis sitter man punktum .orig bak, for å si at det er original. Det er masse andre ting man kan gjøre. Og så gjør jeg en dusteendring her. Dusteendring. Sånn, og så kan vi gjøre en diff da. Og det som alle sammen gjorde feil, det var jo rekkefølgen. Du sammenligner originalfila med den nye fila. Ikke omvendt. Ok, ikke alle da, men 80-90% av dere. Så du tar altså og sammenligner den originalfila med den nye for å se endringene du har gjort. Og da vet dere at hvis man ikke har Unified Diff, hvis du tar standard, så er det sånn som det her, at den gamle verdien den er mindre enn, og den nye verdien er større enn. Jeg liker ikke den outputen der. Så det er derfor jeg nevnte at dere skal ha Unified Diff. Og dere kan skrive bare minus liten u, eller dere kan ha stor u og antallet linjer dere vil ha. For da står det minus på den linjen som forsvant, og pluss på den som ble lagt til. Jeg synes det er utrolig mye bedre. Og nå skal jeg gjøre en ting til her. SMB-conf skal jeg ta bort den noten der. Da ser dere at hvis du bare tar bort, så står det selvfølgelig bare minus, ikke sant? Det står ikke noe pluss da. Så de her er helt på en måte uavhengige. Minusene forteller hva som forsvinner bort, og plussene forteller hva som kom til. Og helt øverst i diffen så står det da at minusene, jo, det tilhører den fila der, og plussen tilhører den nye fila der. Hva er fordelen med det her? Jo, for det første så ser du veldig kompakt hva som er endret. Særlig hvis du sier... Ja, vi gjør sånn. Diff, stor u, minus stor u, null. Så du har null i kontekst, da får du bare akkurat det som er endret. Og hvis dere blir vant til det, så ser dere at de her to alfakrøllene, de forteller hvilke linjer aktiviteten har skjedd på. Så det her var på linje 18, og det var på linje 29. Så det her kan du lagre, hvis du vil, for å gjøre den samme endringen på nytt senere. For du vet akkurat hva du har endret. Så for eksempel hvis da
Debian kommer med en ny utgave av Samba, så kan du ta vare på bare det du endret, og så kan du gjøre den endringen på nytt og på nytt og på nytt. Og måten man gjør det, det er å patche. Så nå skal vi ta lagre, sånn som dere gjorde også. Dere lagret den diffen der, og hva dere kaller den filen, det går for det samme. Ofte så er det, hva man har tendens til å skrive punktum patch bak, men dere kan også bare skrive tekst eller whatever. Altså det er en tekstfil, samme hva dere vil. Det som er litt artig hvis du skriver patch, da, det er at Vim skjønner at det er en, med en gang skjønner hva det er, og fargelegger det fint og flott, ikke sant? Så dere ser at de som er minus har den fargen, og så videre, og så videre. Så nå har jeg altså de tre filene der. Og så mistet jeg den der filen der, så nå har jeg bare originalfilen og patchen, eller diffen mellom de der. Og så skal jeg gjenskape den filen jeg hadde. Dette er på en måte hele poenget. Så hvis vi nå går inn og ser på denne filen der. Nå sto det at den patchet den, ikke sant? Vi ser om vi finner den dyste endringen. Der er dyste endringen, ja. Som den nettopp la til. Og hvis du skulle ha lyst til å gå tilbake, kan du si minus R. Da kan du fjerne den der. Og så kan vi gå og se om hva er workgroup her nå. Det er vanlig workgroup. Så denne arbeidsflyten med å lage en patch ved hjelp av diff, og så ta vare på endringer og legge den til på nytt senere, den er utrolig effektiv. Og det har som sagt den fordelen at å spore endringer blir utrolig enkelt. Jeg har enda ikke lært dere Git. Jeg har ikke noen ambisjon om å lære dere Git, men jeg vil vise dere Git. Men den vil utvide dette konseptet så du kan ha flere versjoner av endringer, så det er rett og slett versjonskontroll. Men dette er den enkleste måten å gjøre det på, at du tar rett og slett vare på endringer ved hjelp av diff. Så det har dere prøvd nå, og dere vil merke hvis dere er ute i den store verden at diff og patch det er sånne ting som man prater om. Og patching det prater man om på alle operativsystemer, alle programmeringsspråk. Det er ikke noe som handler om Linux eller Unix som sådan. Clear, holdt jeg på å si. Det er i hvert fall nyttig. Da tenkte jeg at vi skulle snakke om sikkerhetsoppdateringer. Så, aptitude. Hvis noen av dere så veldig kjapt her, så kom det på en linje her med fire oppdateringer, ikke sant? Den har jeg ignorert hver gang. Vanligvis er det jo bare å kjøre apt-get upgrade. Og så gjør den det der. Men det som noen av dere oppdager er at man må jo huske å kjøre apt-get update først for å få en oppdatert indeks eller oversikt over pakkene som er tilgjengelig. Og hvis man glemmer å gjøre det, så ser det ut som at alt er oppdatert. Så nå skal jeg bare la den der stå og gå i bakgrunnen. Polyshell, det er en artig kommando. Nå har jeg knyttet meg til 20 maskiner, det står her borte, 20 maskiner, fra LPC 132 til 151. Det er vel deres maskiner. Hvis jeg skriver host name for eksempel, så vil den kommandoen bli sendt til alle 20 maskiner, og de svarer tilbake. Så ikke overraskende så er host name til LPC 145, det er LPC 145, ikke så spennende i det hele tatt. Og så skal jeg kjøre date med sudo, bare fordi at dere vet at sudo husker passordet, så jeg vil ha sudo-tilgang nå på alle de 20 maskinene samtidig. Men jeg bruker date bare for å gjøre det, og så skal dere slippe å se passordet mitt. Så nå husker den, ikke sant? Nå kan jeg skrive sudo hele tiden. Så hvis jeg tar sudo apt-get minus S. S betyr bare at den viser hva han hadde gjort. Og så tar jeg og teller hvor mange av de som er security.
traff jeg en til nå. Det hang ned litt. Og da ser dere at det er flere her som har ingen oppdateringer. Det er veldig bra. Så LPS 145 igjen, den har en maskin som er tilsynelatende helt oppdatert. Jeg tviler på at det er tilfellet. Så derfor så tar jeg og kjører en update på alle sammen, alle de 20 maskinene til nå gjør det for alle sammen av dere. Den tar jo litt grann tid da, fordi at alle de her 20 virtuelle serverne står på samme boks. Men mens vi prater så kan jeg bytte til den andre skjermen. Og den gjør det også på den samme maskinen, så den også tar litt tid. Men vi har tid til å vente på at dette blir ferdig. Det som er moralen her, da, det er at, er at det er veldig vanskelig å huske å gjøre det manuelt. At dere må kjøre apt-get update av og til. For av og til så er de her sikkerhetsoppdateringene livsviktige. Altså det er sikkerhetshull som er så enkle at de kan sende en spesielt utformet forespørsel, og så har de plutselig rottilgang på serveren din. Sånne sikkerhetsfeil blir funnet en gang i året. Og hvis du da er den som venter 2-3 dager for lenge med å patche din maskin, så er det du som blir hacka. Hvis du er flink til å oppdatere hele tiden, så slipper du det her. Så det vi skal gjøre når denne er ferdig, det er selvfølgelig å installere et program som gjør det her for oss. Det jeg håpet å vise nå, det var at de her maskinene som sto og sa at de hadde null sikkerhetsoppdateringer, sannsynligvis har mange flere. Vi ser nå at den begynner å nærme seg og bli ferdig kanskje en eller annen gang. Kanskje litt ambisiøst å kjøre det på 20 maskiner samtidig. Vi kan la den der stå og gå litt til. Og så kan vi snakke om... Jeg klarer ikke å skrive det da, men... Er det org? Ja, det er sikkert det. Vi ser om vi får... Ja. OwnCloud, det er rett og slett et alternativ til... Google Drive eller Disk, eller iCloud, eller Dropbox. Det er faktisk et utrolig artig produkt. Det er åpen kildekode, som betyr at det er også gratis. Det betyr at dere kan forbedre det og utvikle det videre hvis dere vil, eller lage tilpassinger. Og det kjører selvfølgelig på hvilken som helst server i grunn, spesielt godt på Linux. I fjor så fikk jeg alle sammen til å installere det her. Jeg har ikke tenkt til å hjelpe dere. Kanskje jeg skal gi dere noen tips da. Men uansett, fikk alle sammen til å gjøre det her. Og de fleste fikk også testet at det funker på telefonen. Altså det er en komplett løsning som gjør at det integrerer på laptopen din, på nettet. Altså det er en nettgrensesnitt, sånn som du er vant til på Google Disk og de andre her. Og det finnes apper for telefonen. På Android så er selvfølgelig appen gratis. På iPhone så koster den 20 kroner eller noe der omkring. Så det er de som bare bruker iPhone, de skal selvfølgelig få slippe å kaste bort 20 kroner eller hva noe der, eller de kan få velge å bruke det. Her i fylket så kjenner jeg bare til fylkeskommunen. Det betyr alle lærerne på videregående har nå det her for sine dokumenter. Til og med i lille Møre og Romsdal så er det noen da som er såpass tøffe at de prøver det her. Jeg skal gi noen tips på Facebook-gruppa vår om det her. Jeg håper noen er villige til å prøve det ut. Fordi at det her er selvfølgelig den naturlige utvidelsen av Samba. Sånn, du hadde Apache for å vise filer. Du hadde Samba for å redigere og dele filer. Men det vi gjør nå til dags er jo ikke det. Vi synkroniserer filene mellom alle enhetene vi har, sånn som vi kan jobbe offline og så videre og så videre. Og da bruker vi OwnCloud. Læreboka er selvfølgelig totalt utdatert når det gjelder det her. Men det er på en måte det her vi burde gjort. Vi burde egentlig bare hoppe av ved Samba. Så burde vi gått rett på OwnCloud. Så jeg håper at de som har litt ledig kapasitet, de tar seg tida til å gjøre det. Og så håper jeg at kanskje vi er ferdige med den der upgraden nå. Ja. Vi får se. Jeg har
Nei, det ikke så godt å si. Fordi at du ser dere ser det som står her borte, det hvilken server som sendte en melding til meg sist. Og nå ser jeg at de her driver og leser pakkelista. Og så når de ferdig med å lese pakkelista, så skal de oppdatere indeksen sin. Så det mulig at vi var ferdig der. Oi, supert. Og da har den der begynt å kjøre igjen. Ok, men det bra. Så det vi kjørte i sted, det var altså en upgrade med minus S for å bare vise hva som ville bli gjort. Og så teller vi hvor mange ganger ordet security står på den linja. For det forteller hvor mange sikkerhetsoppdateringer. Og i sted så var det veldig mange som hadde null. Og det en som i hvert fall... ja, så det en server som helt oppdatert. De andre ligger nå med 34 og 26 sikkerhetsoppdateringer. Og det egentlig krise. For noen av de her kan være potensielt livsfarlige. Men grunnen til at dere ikke vet om det her, at dere har ikke fått noen melding om det, og dere måtte aktivt gått inn og kjøre apt-get update og så upgrade for å se at det var noe viktig. Så det vi skal gjøre nå, det å installere en pakke som heter apt-i-kron. Nå skal jeg bare avslutte den der og ikke henge ut flere. Skal vi gjøre sånn? Ja, den der vel snart ferdig nå, er det ikke det? Det hadde vært fint i alle fall. Apt-i-kron. Minn meg om ikke gjør det på alle 20 samtidig neste gang. Pakka heter altså apt-i-kron. Bare for at du skulle huske det. Det den gjør, det at den for det første kjører apt-get update en gang i døgnet for dere. Og så hvis det noen sikkerhetsoppdateringer, så sender den en e-post til dere. Men den oppgraderer ikke for dere. Og det fordi at når man drifter en server, så skal man egentlig ikke oppgradere en server uten å ha testet det på en utviklingsserver først, for å se at det man har installert av programvare faktisk fungerer. Men på de tulleserverne våre, så kan dere også prøve den her, Unattended Upgrades. Upgrades vel, den pakka der, som gjør nettopp det den sier at den skal. Kjøre oppgraderinger uten at du passer på. Unattended. Så den oppgraderer for deg hele tiden. Så for IB101, som dere brukte i begynnelsen av kurset, for kvalitetsserveren, for min egen Nordhaug-server, så er det hele tiden oppdatert. De gjør det bare selv. De er ikke så viktige at jeg dør hvis det noen nedetid. Det mye viktigere for meg å få oppdateringene på plass med en gang. Da skal vi ta en tur innom Aptitude igjen. Og da ser vi at det ingen sikkerhetsoppdateringer der. Og så søker vi etter, ikke hatten, men apt-i-kron. Der den. Og så står det litt om den, men vi skal bare installere den. GG. Den heldigvis relativt liten og kjapp. Og så alle de tingene som har med apt å gjøre, de ligger enten da i apt, eller så er det en egen en for apt-i-kron. Hvis du hadde lurt på det, altså ligger den her apt-i-kron-konfigurasjonen her, inni der, eller ligger den i apt-i-kron? Nå fant jeg det ut ved å gjette, men hvis du lurer på sånne ting, så kan du jo bruke for eksempel det litt lavere nivås pakkeprogrammet og få lista ut. Så her ser vi nedover de forskjellige tingene som var på plass. Og nå ser jeg at konfigurasjonen som jeg snakket om, den var jo ikke lista der, så det var litt dumt. Det var ikke så veldig godt eksempel. Da kommer den fra en annen utløser, som den heter på fint, på oversatt. En trigger som lager filer underveis. Litt overrasket, men uansett. ETC, apt-i-kron. Conf. Så det eneste dere bør endre der, det er å, hvis dere ikke allerede har satt opp root til å sende til dere selv, så endrer dere den til å være deres private e-postadresse.
Og så da vil du hver natt få en e-post hvis det er sikkerhetsoppdateringer. Så kan du på morgenen da ta hensyn til det. Eller den andre pakka som da het Unattended Upgrades. Du kan installere den. Den trenger litt rande konfigurasjon etterpå før den virker. To linjer til. Men den gjør alt automatisk. Og Own Cloud som vi snakket om. Den skal dere også selvfølgelig installere herifra. Ikke fra nettsted, jeg bare viste dere nettsted for å ha noe å vise når vi prater, men alltid fra pakkebehandleren. Så her har du, det der er serveren. Og den serveren, den har ganske masse avhengigheter vanligvis. Fordi at den trenger tilgang til, altså den er skrevet i PHP. Den også, som så mye annet, som Facebook var, og som WordPress er, og så videre. Så grensesnittet er skrevet i PHP. Det her gir oss da serveren hvor dokumentene blir lagret, og det gir oss webgrensesnittet, men det gir oss ingen klient. Altså klienten er det som snakker til systemet. Så på mobiltelefonen så heter klienten en app, bare for at jeg måtte finne på et eget navn for det, i stedet for å bare kalle et program, som alle appene er. På datamaskinen din, så er det akkurat sånn som du opplever det med iCloud og Dropbox og så videre. Det er en som integrerer i Windows Utforsker, så det opptrer som en egen mappe, eller bokstav hvis du har lyst til det. Men jeg har ikke tenkt å installere den, for det lærte i hvert fall forrige gang jeg prøvde at det tar ganske lang tid. Og det rekker vi ikke på de minuttene som er igjen. Men dere skal få tips på å gjøre det, de som har lyst. Det er litt gøy å se hva man kan gjøre for helt gratis med åpen kildekode, synes jeg. Og da var jeg egentlig ferdig å prate i dag. Prate om litt forskjellig. Ferdig før tida. Neste uke så blir det DNS. Da begynner den viktigste delen av kurset. Så det blir prat om DNS i to uker og en obligg som er vanskelig. Mange ting som skal gjøres. Masse muligheter til å gjøre feil. Men også litt artig når det fungerer da. For det er på en måte den byggesteinen i webben som vi har pratet om tidligere. Ingenting funker uten DNS. Nei, men takk for i dag.